Jeg synes selv at jeg har lagd verdens fineste julekalender. Magisk jul. Hver dag det en luke for hele familien. En aktivitet, et spørsmål rundt middagsbordet, og eventyret hvordan julenissen ble til. Dolly, Dolly, isket hun. Vi må stå opp. Sammen så skal vi skape en magisk desember. God jul. Skal vi vekke de andre og spørre om de vil være med oss videre? Ja! Dolly nikket ivrig. Dette var den første morgen i deres nye liv.